påskeferie. Det betyr som regel en eller annen form for hyttetur. I hvert fall en tur hjem til foreldrene mine. Akkurat i dag så betyr det å dra fra våren og komme opp til vinteren. De påstår at det ikke har snødd noen ting før i dag. Typisk min uflaks. Her om dagen så sa jeg at jeg egentlig er veldig glad for at jeg ikke bor i den byen, for jeg kunne jo slumpte å treffe på noen jeg kjenner. Og nå er jeg i den byen der jeg har vokst opp, og ble plutselig veldig mye mer awkward på kamera ute. Det var kjedelig. Det var ordentlig kjedelig, synes jeg. Det som er vanskelig med å gjøre Veda når man er når det er påske og man er på besøk hos foreldrene sine og sånn, det er jo at det er jo et sånt prosjekt som foreldrene mine tenker at nei, det er ikke så viktig. Men det er viktig for deg. Ja, ikke sant? Veldig stor beundring for dem som driver med det, liksom daily vlogs, som filmer seg selv på den måten her, på strak arm liksom, selfie style hver dag. For det er jo sterke armmuskler, dette. Ja, ikke sant? Vi har geohacka. Geohacka. Yeah. Det er vår nye jobb i. Geohacking. Jeg gidder ikke å fortelle om det. Geohacking. Yes.